har vel kanskje sett en politibil og møtt konstabel i sin uniform. Men ingen bil er som lille Pelle. Han liker fart og ula som en storm. Sjåføren hans heter onkel Richard og har en bil som er i kjempeform. Hans navn det er Pelle og kjører på vei og gate. Han er svart og litt hvit og 3 meter lang. Men det rare med han er at han kan prate. Han kan tenke og fly og trale en sang. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Han Pelle, den snakkende politibilen og han Richard har vært på besøk i barnehagen, og de har hatt det kjempeartig. De har leket og raset med ungene, og han Pelle ble så ivrig at han holdt på å avsløre hemmeligheter om at han kan snakke. På vei tilbake til politistasjonen kjenner han Pelle at han er forferdelig sulten. Du, tatt eksosrør, nå begynner tanken min å bli tom. Se på bensinmåleren min, Richard. Men du, husker du hvordan det gikk da du kjørte meg tom for bensin da vi fikk motorstopp? Så, Pelle. Det er jo ikke krise ennå, men vi skal kjøre inn på en bensinstasjon, så skal du få deg noen liter med deilig superbensin på tanken din. Og mens han Richard er på utkikk etter en bensinstasjon, så drømmer han Pelle seg nesten helt bort med tanken på all den deilige superbensinen han skal få. Når hestekreftene menker og forgassen synes tom, da tar jeg til et eget lite knep. Jeg stopper opp og hoster frem et lite brum, og så får jeg det beste jeg vet. Superbensin, direkte fra tanken med høyeste oktan. Superbensin gir styrke som storm og orkan. Om morgenen når jeg våkner og motoren min vil ha mat, da ber jeg bare sett i gang og spis. Og frokost kommer flytende fra tanken bak. Det smaker som den beste lakris. Superbensin, direkte fra tanken med høyeste oktan. Superbensin gir styrke som storm og orkan. Jeg er så redd for diesel og en liten dråpe vann, og da svimer jeg av og blir så stempelsvag. Og da er det godt at byen har en verste mann som gjør at jeg igjen kan få smak. Superbensin, direkte fra tanken med høyeste oktan. Superbensin gir styrke som storm og orkan. På bensinstasjonen er det 2 pumper, ei med bensin og ei med diesel. Han Pelle skal ha bensin. Han Pelle flir når han Richard skrur av tankklokka. Han er så forferdelig kjettig akkurat der. Han Richard fyller tanken helt full og syns nok at han Pelle er veldig sulten i dag. Hei! Hæ? Jeg har kjøpt bensin her. Hæ?
Pelle syntes at det lukta og smaka så rart av bensinen han fikk. Du drakk 25 liter bensin, så nå kommer du til å spurte i vei. 25 liter med råtten og stygg og gammel bensin, ja. Rotten? Nei, bensinen er tappet fra tanken under asfalten. Fersk og høyeksplosiv. Så nå kommer du nok til å få fart i motoren din, Pelle. Jeg er kvalm, og det er akkurat som bensinslangene slår knute på seg. Nei, slutt å tulle. Det var sikkert bare fordi at du var så sulten i stad, og du var fri for bensin. Så når jeg startet motoren, skal du se det går over. Han Rikard begynner å forstå at han Pelle kanskje er syk allikevel. Han prøver å snakke til han roper på han, men han Pelle er helt stille, akkurat som han er besvimt. Han Rikard skjønner at dette er alvorlig, og han tenker at nå må han få han Pelle på sykehus med en gang. Du må ta Pelle med til sykehuset. Hvor ligger han hen, da? Han står der. Nei, Pelle kan ikke ligge på i båret. Han er jo en bil. Å ja, men da tar vi bare slepetauet. På vei til verkstedet prøver han Rikard å få kontakt med han Pelle, men det er nøtteløst. Han prøver å starte han, men det er ikke noen motorlyder å høre. Verkstemannen spør han Rikard hva som feiler bilen hans. Og så må han Rikard fortelle om den fæle hendelsen. Det er altså så trist å snakke om at han Rikard vil nesten gråte når han forteller. Og han Pelle får plass inne i verkstedhallen med en gang. Sykebildama skal også ha reparert noe på sin bil, så han Pelle og sykebilen blir stående side om side. Verkstemannen beroliger han Rikard og sier at det skal nok gå bra. Og så må han Rikard starte bilen mens verkstemannen lytter, kikker ned i motoren. Er det noe alvorlig? Nei, han har rett og slett ikke tålt maten og gitt han, så han har blitt matforgifta. Her må nok en operasjon til, gitt. Operasjon? Å nei. Jeg håper han gir ham bedøvelse. Hva? Har du funnet ut hva som feiler bilen din? Han er blitt matforgiftet og må opereres. Å, du har fullt diesel på tanken. Ja, vet du, det gjorde jeg også en gang med sykebilen, og da fikk ikke jeg heller start på den. Glade blålys, er det det jeg har gjort? At jeg kunne ta så feil. Her kommer Pelle aldri til å tilgi meg. Ja, nå får du sette deg og se om han starter. Skal vi ta den kaffen, da? Når verkstemannen er ferdig, ber han Rikard om å prøve å starte. Og han Pelle starter med en gang. Han Pelle ser seg rundt, men han husker ingenting av det som har skjedd, så han Rikard må fortelle han det.
Du er frisk nå, ikke sant? Ja da, men jeg vil ut herifra. Det er så mange skumle tenger og nifse skrunøkler her. Ikke vær sur på meg, Pelle. Jeg skal love deg at jeg aldri mer skal fylle dieselolje på Ikke tanken. snakk mer om diesel, for da blir jeg kvalm, sier jeg. Er du blitt frisk nå, Pelle? Hvem du er? Jeg er i sykebilen. Det var jeg som slepte deg hit til verkstedet. Nei, det husker jeg ikke. Jeg var vel besvimt da. Du så veldig dårlig ut, så jeg kjørte alt jeg kunne for å få deg på bilsykehuset. Hva du het? Prøv å gjette. Har du gutenavn eller jentenavn? Jentenavn. Astrid. Nei, Bente. Mona. jeg heter Sally, og hun som kjører meg heter Janne. Hun er tøff. Det var hun som festet slepetøvet i det. Er det artig å være sykebil? Uff, nei. Jeg opplever så mye trist. Alle jeg kjører er jo syk, og jeg synes veldig synd på dem. Ja, det er trist å bli syk. Jeg er glad jeg er blitt frisk igjen. Takk skal du ha for at du kjørte meg til verkstedet. Du, vet du, da jeg fylte diesel på Sally, så var det nesten så hun ble så syk at hun mistet stemmen. Ja, det samme skjedde jo med han Pelle nå. Han mistet stemmen og kunne ikke snakke. Og det skulle jo være en hemmelighet. Det må du ikke si til noen i verden. Du, da har vi to like rare biler, vi. Se på hun Janne og han Rikard. Kanskje de er blitt kjærester? Han Pelle vet ikke hva det er å være kjærester. Men da de er på heimvei, så spør han Rikard. Han Rikard blir litt for fjamsa, men han får nå stamma frem at det er når to mennesker blir glad i hverandre. Han lurer på hvorfor han Pelle vil vite det, men det vil ikke han Pelle svare på. Han bare tenker på det hun Sally sa, om at kanskje han Rikard og Janne er kjærester. Han Rikard tror at det er noe han Pelle har fantasert om da han var syk, så han spør ikke mer om det. Blybensin. På bensinstasjonen får han Pelle tanken full. Denne gangen forsikrer han Rikard seg om at det er superbensin han fyller på tanken. Pelle, i kveld skal du få være med meg hjem og stå utenfor huset der jeg bor. Rikard, det er litt nifst, dette her. Det er litt mørkt, så kan ikke du sette på lyset i stua og åpne et vindu sånn at vi kan snakke i lag, hæ? Ja, det kan jeg godt, og hvis du vil, så kan jeg knytte et tau fast i deg og strekke deg til senga mi. Da skal du nå i alle fall være trygg. Ja. Så, skal jeg knytte deg fast her. Ja, du er ikke så stram. Nei, jeg skal slakke litt. Sånn. Nå skal du være trygg. Nå skal det bli godt å slappe av etter en lang og hard dag. God natt, Pelle. Ja, god natt, Rikard.